Tilbake til reire med baron blå og baronesse barfot. Ja. De kaller på hverandre. Men så har jeg også hørt at når jeg har sett en annen ørn I nærheten, så har det vært litt sånn annen lyd. Ja. Hvordan kommuniserer de? Nei, de har jo den der kaklinga, litt sånn monotome, lyse kaklinga. Så du skulle egentlig ikke forvente at det ørn, som, stor ørn som lager denne lyden. Mange blir overrasket første gang de hører ørn, at det der en store fugl som har til seg denne lyden. Da. Men det jo, og reportaret begrenset. De har varianter egentlig av den lyden, stort skittet av noen av gryntelyder her og der, men det det som lyden deres. Men det nyanseforskjellet, slik at det en, som du sier, kommer det en fremmed ørn inn, så det en mer opphisset lyd, kan du si. Eller hvis at man ved et reir i hekketida og varsler på oss når vi der, så hører du at det annet enn hvis du helser partneren velkommen, ja, for å si det sånn da. Så det, du kan høre det nyanseforskjeller, og likens når de parer seg, roper de ofte ganske heftig, og likens når de kretser I lufta og marker I territorium, så det litt, sånn, litt forskjellige lyder. Men du skal ha et trenet øre for å høre forskjell? Ja, definitivt skal du det, og det nok så likt da. Derimot, så, hvis du har hørt litt på havørn, skal faktisk ikke så mye til, så kan man ganske greit høre forskjell på han og hun. Hun har mye djupere og grovere røst enn han igjen, som spinklere og tynnere. Det kan jeg bare ved å stort sett bare ved å høre ørn si om det han eller hun. Det fullt mulig. I tillegg til de her ropa, så har de også en del andre lyder, og det som vi har et sånt der, I Smøla natteropplevelser har vi et sånt fotoskjul for havørn, der vi kommer på klosshold bare noen få meter, 2-3 meter. Da får du høre litt sånn andre lyder som du ikke hører ellers, som mye lavere, og som du ikke har sjans å høre, for eksempel på den som sitter bak oss nå, hvis den har ridd fra seg sånne lyder, så har du ikke hørt det. Det sånn djupe gryntelyder nesten som de sitter bare, nesten som høres det som det kommer djupt ifra magen nærmest da. Det litt artig å høre da på når du sitter på den her, I det her fotoskjulet, så kan man oppleve litt andre lyder enn man gjør ellers, når de ikke kommer så nærme dem. Så reportaret litt mer enn de mer kaklelydene, men stort sett det.